Jesus, ditt navn er skjønt. Med alle navn som elsker, det er stort i min tid, som en kilde full av liv. Hjelp oss Gud, så bevar. Dere som var her i helga, dere hadde det veldig gøy, tror jeg. Noen hadde det veldig gøy. Andre dro hjem. Du, har du lyst til å fortelle, eller vil du jeg skal fortelle, eller hvordan er det? Du er ikke helt den samme siden lørdag. Nei. Jeg ble jo da helbredet, og merket jo da store helseforandringer. Jeg kan jo hente arket, kanskje. Hent arket, ja. Hva skriver du ned? Det er litt viktig å skrive ned. Jeg er en listeperson. Det er veldig bra. Hører alle hva hun sier, eller skal bruke mikrofon? Mikrofon. Skal vi se. Vil du prøve å gå hit? Kan du bare overta undervisningen i samme resultat? Sånn. Ja. Nei, du... Hva skjedde først? Hva gjorde vi? Det som skjedde aller først, det var jo det at du fant jo... Du skulle holde beina mine, og så fant jo du ut at det ene beinet var jo da kortere enn det andre. Ja, hvor mye? To... Nei, en og en halv. Ja, en og en halv til to centimeter. Det var voldsomt, jeg ble redd. Ja. Og du befalte jo da... Du hentet ned kraft, og du sa underveis, her kommer beinet. Hun så, det var vitne til at det vokste, og jeg kjente altså, strømninger gjennom hele høyre beinet mitt. For jeg har jo hele mitt liv hatt en sånn veggete gange. Og det har jo da hatt sin naturlige forklaring i det at det ene har jo da vært kortere enn det andre. Du sa det først altså, så sjekket jeg det. Ja, for jeg visste jo det egentlig, men jeg har jo glemt å prate med lege om det også, vet du, det at beina er forskjellig lengde. Og da kjente jeg bare at tårene bare presset på. Når hun da sa det at nå kommer beinet, og jeg kjente det jo samtidig i beinet, de strømningene og den voksingen, samtidig som det bare presset på at jeg måtte gråte, liksom. Det var så enormt.
Ja, jeg har bare gått rundt som et eneste stort smil etterpå. Jeg har bare... Hi! så har jeg da skrivet liste med ting, helseforandringer etter det. Jeg har merket at jeg har fått en penere gågange. Og så jeg går liksom litt mer normalt, og overkroppen litt roligere. Jeg har ikke den der pingvinen som jeg har hørt en del før. Beina føles litt lettere. Jeg har ikke sånn tømmerstokkbein på en måte, for jeg var litt sånn hoven i beina før. Bedre blodsirkulasjon i hele kroppen. For jeg har vært veldig sånn kald inni meg og fryser veldig lett. Så helt siden lørdagen så har jeg ikke måttet ha sokker på i senga når jeg skal sove på denne tida av året. Det er og jeg liksom bare, når jeg liksom skulle kalle meg på kvelden, måtte jeg bare kjenne under det. Jo, det varmt her under enda. Stilig. Og det var sånn der, det ikke en drøm liksom. Nei. Og det å slippe å fryse, det bare så deilig. For jeg kan ikke huske liksom sist jeg slapp det på vinteren, altså. Og så kjenner jeg liksom at beina har fått bedre kontakt med gulvet. Når jeg går. Ja. Og det har sikkert stabilisert seg etter at beina har blitt like lange. En fordel, det. Ja. Og så har jeg fått mer kraft i beina og armene, for jeg har følt veldig sånn kraftløshet. Altså, jeg har følt at ligger jeg egentlig i farezonen for å få fibromyalgi eller noe reumatisk lidelse da, bekkdrev eller et eller annet. Så dette her tror jeg kan virkelig hjelpe til å få bedre, enda bedre helse. Altså. Og jeg har fått glattere hud, og ikke har jeg hatt vondt i korsryggen heller, vet du, etter at beina ble like lange. Nei. Og det er... Nei, så det er bare å helbrede meg, og vi kan fortsette prosessen når det måtte passe det. Jeg er i hvert fall ikke skremt. Så ærlig. Jeg vil bare ha mer. Så ærlig. Du ser jo så flott ut da. Jeg føler meg bedre. Ja, du stråler. Mm. Det er helt nydelig. Dere får komme og se på lista etterpå, for det står mye mer der. Ja. Takk skal du ha. Nå har jeg møtt Gud på en helt annen måte. Er det noe rart jeg er glad i Jesus? Ja, når han kan gjøre sånne ting, og det er bare en liten dråpe av alt som skjedde her på lørdag, for det var mye som skjedde, altså forskjellige mennesker som virkelig... så det var sånn, egentlig så tenkte vi skulle ha om den hellige ånd, men jeg tror vi hadde forskudd på det emnet som er helbrede Gud i dag. Når innen vi kommer til det, så er alle helbrede her, så da må dere få med dere folk, så vi får noen å helbrede. Rett og slett, det som var så artig med Ragnhild var det at... Fordi at når vi bad, altså, det var jo ikke bare jeg som var der, for at Sølvi var med, og Id var med. Og de var vittne til denne avstanden mellom, altså det var ganske, jeg var litt skremt, og jeg har ikke gjort akkurat det før, jeg har bare instruert andre å gjøre det. Så jeg sier, våger du å være forsøkskanin? Altså være, prøve, kan jeg få eksperimentere? Og det lot han meg få lov til. Og det er, jeg har fått beskjed å få lov å eksperimentere mye mer, så. Så det må dere gjøre også, det er bare å prøve dere på hender. Hvis dere lurer på om det funker, prøv dere på hender. Det går så bra. Yeah.